Hei. Takk for at du hører på Vikingpodden. Vår podcast drives på dugnad. Alt vårt innhold er gratis, og vi har en del utgifter knyttet til podcasten. Du kan derfor støtte podden ved å vippse et valgfritt beløp til Vikingpodden. Vips nummer 765728. Takk til alle som bidrar. Velkommen til del 2 av sesongoppsummeringen med Øyvind Jakobsen. I denne episoden vil du blant annet få servert kåringer, og ikke minst skal vi se på hva 2024-sesongen potensielt har å by på. For å høre oppsummeringen av sesongen 2023, så må du spole tilbake til del 1, som du sikkert allerede har hørt ferdig. Takk for at du hører på oss. Skal vi begynne på årets gjennombrudd da? Vi kan begynne med deg, Øyvind. Jeg føler ikke det har vært noen spiller som har liksom hatt sånn wow-gjennombrudd. Men jeg snakket jo om at det har vært en sånn skikkelig wow-faktor utenfor banen med alt som har skjedd, og vikingfamilien vokser jo hele tiden. Og ingen utenfor banen har vel hatt et større gjennombrudd enn Elia og Frida i en konkurrerende podcast til dere, Drømmen Leve. Altså vikingpodcasten for yngre fans. Jeg mistenker at vi er mange langt utenfor målgruppen de som hører på den podcasten, og de har vel blitt omfavnet av nasjonale medier, så jeg håper jo med dette og at de fortsetter, og at flere foreldre med unger oppdrar ungene sine sånn at de hører på den podcasten og deltar og sender inn spørsmål og så videre. Det synes jeg er knallbra, så all kred til de for årets gjennombrudd fra meg. Den var fine. I tillegg, altså folk må høre på Drømmen Leve i tillegg til Vikingpodden. Naturligvis, ja. Naturligvis. Ja, det er kjekt med tilskudd, og det er jo, vi har jo på de, og de har vært her, og ja, det er alltid kjekt å treffe de i mixed zone etter kampene, så. Har dere noen gjennombrudd, Torger og Lars? Ja, for meg er det Diop, eller Diop. Ja. Når han kom inn i Viking sin, ja, i Viking sin forsvarsfemmer var det jo ofte på høsten i fjor, så synes jeg han så vaklende ut, og jeg skjønte ikke helt hva de hadde hentet, men når han fikk sjansen i år som følge av at Stensnes ble skadet, så synes jeg han har vært meget solid. Så det har vist seg å være en ganske god signering etter hvert. Synd for Nevland da i fjor høst at folk ikke visste da hvor god signering han hadde gjort, for det han hadde trengt den gunsten og supporterne i 2022. En del av oss som så tegn. Noen var litt forut sin tid der. Nei, men han viste jo i glimt i fjor også, altså, men jeg er enig, han har jo tatt steg i år også, og spilt seg inn som et som du har litt vanskelig kanskje når du skal velge neste år hvem som skal spille stopper for Viking, med mindre, nei, i hvert fall hvis Gianni signerer en ny kontrakt, som jeg er spent på hva situasjonen blir der. Men Hva er det for deg da? Årets gjennombrudd for deg? Eller? Årets gjennombrudd for meg? Der er det, det må nok bli Patrick Jersbeck, for min del, som som har charmert meg i hvert fall, og vist mye bra. Ja, han er min også utrolig kapasitet defensivt. Ja, jeg føler meg trygg når han er på banen, og spesielt da vi må ha noen som kan ta de sugende defensive løpene. Har også levert 5 assist og et par mål, så, og var ny da i januar. Så. Ja, men altså, med respekt om Ella, altså, han ble jo ikke hentet for riska. Altså, folk visste jo han var god. Sånn at vi må ha litt forventninger også. Jeg synes ikke Jersbeck har levert mer enn det vi håpte på, at han gjør minst. Så vi legger det list og lavt her, synes jeg. Du synes det, men jeg, ja. Han er jo ung. Du må huske ikke på alderen til Patrick Jersbeck. Han er ung, men han har ikke dominert Eliteserien. Ja, da han fikk noen skader, men var det 2 mål og 5 assist? Ja. Ja. Jeg er for så vidt med på den, men det er sånn litt som vi satt i fjor, det er litt vanskelig når vi skal se på et gjennombrudd, for det er ingen som liksom har virkelig tatt steg. Du henter jo inn Salvesen, som leverer 10-11 mål eller noe sånt.
Men det er jo en etablert spiller, så det er jo ikke noe gjennombrudd, og han har ikke vært, han slukner jo ganske solid utover høsten han også. Det er jo et gjennombrudd for Jasper også, siden han kommer fra Australia, sant? Hadde du hentet det fra en annen europeisk liga, da du prøvd på måte da i det samme systemet. Så. Og spille seg inn på landslaget, av landslaget til Asia-turneringen. Ja, var han ikke noe sånn bruttotropper før han... Nei, han var i U21 og U23, og var også i en tropp i høst, men da var han bare med som sånn reserve for å liksom være med rundt laget. Et annet gjennombrudd, hvis vi skal dele litt mer på det, er jo på at vi, Sander Svensson, som ble så skjelt ut i fjor, som plutselig var en viktig spiller for Viking, og så gikk det litt ned for han også, men han har jo fått den anerkjennelsen som mange håpet han skulle få, Super Svensson. Ja, absolutt. Ja. Vi går videre her. Er det noen som har en hodemist de ønsker å dele? Årets hodemist. Kan du begynne med Øyvind da? Altså, på fotballbanen så er det jo dommeren som jeg ikke kommer på navnet på Vålerenga, som gir straffe mot Diop. Altså, det Aslam. Aslam, det er altså så ekstremt hodemist. Men jeg har en som jeg, folk er sikkert leie av det, men jeg har en kollektiv hovemist i denne sesongen, for det handler jo om gull eller ikke, og den store hodemisten er det altså store deler av Stavangers befolkning som hadde i september. Altså, vi hadde i begynnelsen av fireårsperioden med ordfører Kari Nessa Nordtun, fikk vi køppgull på direkten i 2019. Dette klipper vi ut, men det passer det. Vi visste at Nordtun Tore var ordfører i 1991, altså for 32 år siden, da Viking sist tok gull. Vi stormet mot gull, meningsmålingene så bra ut for Nordtun, og så altså på selve valgdagen så er det for mange som stemmer på FRP og Høyre, og dermed så fikk man altså en nordlending i sjefstolen, og det sørger for at Glimt går forbi, Tromsø går forbi, ja, sågar Brann går forbi. Og det sto altså ikke på advarslene, folk visste hva det gikk til, og tap av seriegull var jo sånn sett ikke eneste de mistet med det valget i Stavanger, men det kan vi nok snakke om en annen plass. Men dette, jeg skjønner ikke dette, du endte jo så lykkelig for deg, Øyvind, som fikk flyttet til Oslo for å jobbe for regjeringen. Nei, det har jeg 200 ganger mer jobbet for ordfører Kari Nessa Nordtun frem til 27 i Stavanger enn å være der jeg er nå. Det er ingen du sa jo det før vi gikk på luften at noe av det du har lengtet mest etter det å kunne ta på deg skiene, gå i Nordmarka. Nei, det kommer jeg aldri til å gjøre, altså. Men nei, det hadde jo vært fint om folk altså trodde litt på den type ting som er tett forbundet med fotball. Det handler om langt mer det som skjer ute på banen. Jeg tror vi bare må gå videre. Noen vil jo også nominere kanskje oss i Vikingpodden med deg i spissen, Alexander, for oppkjøringen i valgkampen der det ble da via tid til politisk reklame i podcasten. Det slo ikke særlig godt an. Det synes jeg er helt innenfor å løfte sine egne. Det... Ja, takk for det, Øyvind. Jeg kunne sagt mye om det, men jeg tror det er greit også at man får informasjonen ut der, for det er nok av de som går på, hva skal jeg si, blir resirkulering av de som velges inn forskjellige steder, så det å få ut informasjon om hvem som stiller til valg, det tror jeg er bra. Og politikk, jeg skal ikke snakke mye om politikk, men politikk handler jo ikke bare om partier, det handler om folk, og folk har jo blitt kjent med Alexander, og blir kjent med andre, så er det jo helt klart at det er greit grei folkeopplysning å vite at det er en vikingsupporter, ganske heftig, som har lyst å gå inn i styr og stell, for vi trenger folk fra idretten inn i styr og stell i politikken. Og så skal det sies at jeg var ganske fristet til å dra noe lignende på stadion selv, men det gjorde jeg selvfølgelig ikke som den ryddige personen jeg er. Kari Nessa Nordtun var der i valgkampen. Jeg tok helt nøktern presentasjon her i Stavangers ordfører, Kari Nessa Nordtun, i stedet for «Her kommer Kari!» «Hun har fått det!» Ja, og jeg presenterte også med entusiasme den nye ordføren, som jeg ikke husker navnet på her og nå. Sissel. Sissel, ja. Når hun var på stadion og gjorde et eller annet. Ja. Men til ditt forsvar, Alexander, så sa du jo faktisk at alle må stemme på hva de vil. Ja, ja, det her i podcasten så har vi hatt folk som sympatiserer med alt fra Rødt til FRP, så her er det, her tar vi bredden. Men jeg tror vi i fellesskap har en soleklar hodemist, Tarja, har vi ikke det?
Ja, nei, nå er jeg usikker på hva du er ikke med på den. Nei, nei jeg, nå, nei, jeg har ikke mistet hodet noen gang. Nei, jeg tenker ikke at vi hadde en hodemist, men en som er enig om at var årets hodemist. Hva er det hodemist? Da, Lars? Nei, det var, hva kamp var det? Var det Haugesund-kampen, kanskje? Det var en kamp jeg ikke var på, tror jeg. Men jeg hørte gjennom mobilhøytaleren at når en vikingspiller lå skadet nære, ja, så gjør speaker Øyvind Jakobsen noen kromspring, jeg regner med det var din skyld. Vel, nå er jeg spent. Ja, nå jeg vet hva som kommer, jeg er spent på å høre. Ja, og det var jo da reklame for et eller annet i kampen. Det var reklame mens, for noe røyksopp eller Vaulen Open Air. Ja, var det noe Vaulen Open Air eller noe? Ja. Jeg har aldri vært så nære og sluttet som speaker. Dette gjorde jeg svært motvillig. Det var ganske heftig krangel oppe på platået der, før jeg trykte, eller det var ikke jeg som trykte på play. Jeg sa at dette nekter jeg å gjøre. Så det var en av de andre teknikerne som gjorde det. Men det skal jo ikke skje, og det må aldri skje igjen, men det var altså, Viking driver jo også med annet enn fotball, blant annet denne Vaulen-festivalen, så der skulle de altså ha reklame med lyd, og det var, jeg er helt enig, det er helt grusomt, og det er jo klart det er fristende når det er mye folk å selge ting og øke verdien på det for Viking, men det er en veldig vanskelig og viktig balansegang for Viking. De må ikke bli helt USA, ikke helt Oilers. Det er fotball dette tross alt. Så, ja. Men er dere enige, gutter, at det... Det er en hodemist, jeg har bare en til, jeg har sagt allerede, men det er 13. august, borte mot Lillestrøm, årets beste kamp, når de gjør trippelbytte i det 88. minutt, og Langås får sin debut i 10-rollen, sender også inn på Urbansic og Austbø, altså vi bytte oss til Lillestrøm-initiativ, og der var det ganske mye tillegg, de skårer vel mål i sånn 90 pluss 10 eller noe sånt, nei, 90 pluss 1 skår de, men jeg tror det ble spilt en del tillegg, så her, skummelt, overoptimistisk, ja, du skudde tverlig, og, ja, det var helt, du trenger ikke gjøre det bytte i det 88. minutt, og Sondre Langås hadde ikke trengt å fått sin debut, og ja, nei, det var, Villa Vevatn hadde vel allerede kommet inn også på det tidspunktet. Han kom i det 88. han også, tror jeg. Ok. Ja, ja, jeg er ikke sikker, men i hvert fall, jeg snakket også med noen i ledelsen i Viking, som heller ikke var så særlig stolt av den reklamesnutten i Stavanger. Så. En annen hodemist, jeg må jo pirke litt bort i felt 2, det pleier jeg jo å gjøre. De gikk altså til boykott mot Rogalands Avis, fordi at de i en setning skrev at folk på felt 2 har gjerne bedre jobber enn du skulle tro. Det ble jo en sånn følgetong som gikk på slutten. Det var vel noen andre ting i den artikkelen de ikke likte også. Jo da, men det, jeg opplevde at det var primært det som irriterte de. Det synes jeg var å gå veldig langt mot en avis som har levert veldig mye bra til Viking. Og for øvrig i dag leste jeg vel A-til-Å-gjennomgangen de, som har vært litt sånn så der. Den er meget bra, så jeg anbefaler alle å gå og lese årets utgave av Vikingåret A til Å. Meget sterkt levert av Iversen og Knudsen og hva de heter alle sammen. Ja, nei, det kan jeg for så vidt si mye om meg selv, men jeg tror vi skal gå videre. Ja, jeg kan jo bare si det superkjapt på hodemest, siste hodemest, bare så jeg får min også, for jeg hadde faktisk forberedt meg på en der, og det er jo kanskje en som vil, jeg tipper det vil falle i god jord hos Felt O, fordi at Felt O mobiliserte jo veldig før Veton Brisja kom til Stavanger som Molde-spiller, og kastet monopolpenger på han, og sang ulike sanger mot han gjennom kampen, og jeg skjønner at det ikke er gøy for Veton Brisja, men han prøver jo å late som han synes det er litt gøy da, etter kampen, og står og gestikulerer da, mot Felt O, og står liksom med hendene bak ørene og ser opp på dem. Og det som jeg synes er, om ikke hodemist, så i hvert fall provoserende av de andre vikingspillerne, det er at de liksom går og slår nesten litt sånn ring om Veton Brisja etterpå. Jeg skjønner at det er en tidligere lagkompis, men jeg er opptatt av at spillere og fans skal være en samlet flokk, og ikke at det skal være en sånn oss og dem mentalitet. Og jeg føler at du lager en økt distanse til fansen når du velger å slå ring om Veton etter en sånn seanse. Så der hadde jeg ønsket at vikingspillerne, når han står og gestikulerer mot Felt 2, at ikke de skal slå ring om han, men velger å... Dette har jeg ikke sett, Ringermann. Jeg har ikke fått det med. Jeg kan heller ikke huske at de slo Ringermann. Det var veldig mye klemming før kampen, det reagerte jeg på. Ja, ok, men, ja, kanskje slå Ringermann. Det gikk bare forbi, men du ville at de skulle liksom... Slå Ringermann er nok feil ordbruk, men at de skulle sanksjonert han hardere da, enn det de gjorde. Ja, litt tydelig, ta avstand. Mm. Ja. Kjeftet litt. Ja. Bare rev han vekk fra arenaen liksom. Ja, ja. Enig. Det kan jeg gjøre. Enig, ja.
Ok, så det var, kom deg hjem, hvor nå enn det er. Han ville jo ikke snakke med deg heller etter kampen. Han hadde så dårlig tid, så kunne han fly. Ja, vi går videre. Ja. Lars og Veton har ikke vært beste venner på noen tidspunkt. Vi tar årets prestasjon. Jeg har ikke noe på alle disse selv. Det kan jo føre til at det går litt raskere. Men har dere noen på årets prestasjon? Shane Patinama på ergometersykkelen i katakombene Pesser Bank Arena. Den er... Jeg har at agenten til David Brekalo ikke klarte å få solgt han til store liger. Altså, Viking sto imot bud fra Skandinavia, men her burde klubber i de fire store ligene kom på banen. Og heldigvis for Viking, eller uheldigvis sånn sett i etterkant med de skadene han pådrog seg, så har Brekalo en agent med et særdeles dårlig nettverk. Jeg er helt sikker på at Jim Solbakken ikke hadde trengt mer enn en mail, en sms eller en fine flaske rødvin for å få solgt han til en stor liga for en god overgangssum. Og fortsatt kan gjøre det selv om han fylte vel 25 år nå i begynnelsen av måneden. Han gikk vel ut også på Twitter mot en sak i Aftenbladet der de skrev at stor bonus for Brekalo hvis han blir værende. Og så republiserte han det, eller tok skjermbildet, og så skrev «This is so not true». Så han var aktiv på Twitter, og burde kanskje brukt mer tid andre steder enn på sosiale medier. Og det er jo bra med folk som er lojale. Brekalo har jo vist at han er lojal mot Viking med å skrive en ny kontrakt, men lojaliteten til den agenten må være veldig tynnslitt, altså. Det er så sterk prestasjon å ikke få gode tilbud på David Brekalo. Alle trodde han skulle bli solgt i sommer, og så bare hørte man aldri noen ting. Det er helt merkelig. Altså, han kunne, altså, ja, da man sitter og ser på norsk fotball og klarer ikke å se, liksom, ser engelsk fotball på TV, men han kunne gått inn i bondlag gjerne, eller middelhavsfarer, i alle de store ligene. Det er jeg helt sikker på. Helt enig. Og de hadde fått han billig, da. Ikke noen skade nå i, på en miste på Luton, mener jeg så det kan jo være... Det er kanskje bare Luton som ikke er råd. De har liksom sånn 5 millioner pund totalt i overgangsbudsjett. De bruker alle pengene sine på å bygge nye stadion og driver veldig utrolig. Men Brentford for eksempel, eller den type klubber. Men jeg hopper litt tilbake til deg, Victoria, og du mener det var Shane Patinama på den sykkelen. Jeg mener jo at kommer på nå, det er skuespillerprestasjonen til både Shane og deg når han skulle ta seg en kvil i den senga. Det var sterkt levert. For nå kan jeg avsløre at det var ikke sånn at Tarjør og Shane tok seg en lur sammen. Nei, det var det ikke, men det jeg kan avsløre var at det føltes litt rart når du gikk ut av leiligheten og jeg lå i sengen i mørket med Shane i ett minutt før du kom inn. Jeg brukte litt lang tid med det. Ja, jeg tenkte sånn, hva er det jeg gjør nå for deg? Og her, det de snakker om her er altså en dokumentar som dere lagde om Shane Patinama. Det er jo ikke sikkert alle har sett den langdryge affæren der. Nei. Liten pitch der for egenprodusert dokumentar. Ja, ja. Den har blitt sett 70 000 ganger, noe sånt. Yes, de er sykt patriotiske indonesere. Ja, nei, men bra jobba med den. Takk. Andre ting på årets prestasjon. Folk kan sjekke den ut på YouTube. Ja. A Day in the Life. Altså er det jo, årets, jeg har ikke nevnt det enda, men det er jo en sykt bra, og igjen så er jeg litt sånn sarkastisk ironisk. Det er altså helt utrolig bra prestert av Viking, og ikke klare å lede den eneste kamp til pause, og allikevel gjør den sesongen de gjør. Ja, altså 15 hjemmekamper uten at folk får lov å gå og pisse i pausen, med en ledelse i lommen, liksom. Det er helt smått utrolig. Klarte det på en bortarena, gjorde du ikke det, Olsund? Jo da, det var flere kamper på bortebane, men på hjemmebane, altså. Det var ikke en gang folk gikk og tok seg i øl på vippen, eller på folkepubben. Og 10 kamper på rad, det er også verdt å ta det. Ja, det er en prestasjon. Ja, uttalelse. Jeg er blank. Jeg har ikke noe gøy. Jeg har bare det, jeg synes det var gøy at Morten Jensen tørde å lefle litt med tanken om gull i for eksempel intervjuet med fotballpunch med Yao Amankwa, at han tørde å nevne det. Jeg synes det er så kjedelig når for eksempel Erik Bjørn og sånn skal nekte å snakke om gull. Det synes jeg er kjedelig, så gøy at de tørde å endelig melde litt. Ja, etter FKH-kampen, for altså, de hadde jo sikkert veldig lyst å gå ut og liksom melde. Jeg kjenner jo spesielt Morten Jensen har nok hatt veldig lyst å gå ut og melde at nå skal kjempe om gullet. Men etter FKH-kampen så sprakk han litt. Og det var jo sånn sett starten på nedturen. Og da sa han, dette er det beste laget Viking har hatt på 32 år.
Ja. Han sa... Det var det jo ikke. Ja, det er poengrekord da. Men han, han valgte liksom ikke 30 år eller 20 år, men det var 32 og sånt. Og var, ja. Men han sa i intervjuet med meg, som er enig han tok ordet gull i sin munn, eller gullkamp i hvert fall, så i den Haugesund-kampen. Ja. Jeg synes også at det som ble vår mest hårde episode, før denne da, selvfølgelig, Øyvind, var med Sondre Langås. Han har mange fine gullkorn, og liksom viser hvor mye han gleder seg til å spille for Viking, og bare den der, det er ikke uttalelse sånn sett, men hele hans uttrykk, når han blir presentert for fansen, er i 3 podcaster på 3 dager, og bare hvor det skinner gjennom hvor stas dette er for han, det var gøy. Ja, årets øyeblikk. Ja, vil du begynne, Øyvind? Ja, og igjen ble det jo negativt, nå hører seg ut som en sånn... Ja, det hadde du fjor også, du hadde en negativt øyeblikk. Og for meg så er det de to ufattelig dårlige straffesparkene borte mot Raufoss i køppen. Jeg har ikke sett mer inspirasjonsløse straffer enn det Viking hadde. Hvem bommet på de igjen? Det var Sandberg og Svensson, tror jeg. Det var en keeper som knapt hadde reddet i straffe siden Lilleputt-dagen, tror jeg, det sto i aviser etterpå. Og da røg altså Viking ut av køppen. Men Brekalo sin scoring mot Stabæk husker jeg veldig godt hjemme, som var så viktig liksom, for at denne flyten skulle fortsette. Så ja, men ellers kom jeg ikke på liksom, de store øyeblikkene. Nei. Vi har jo snakket litt om det som blir mitt årets øyeblikk allerede, men det var da var protesten til Felto, der Viking skår 2 mål på et kvarter. Det var gøy. Det var et langt øyeblikk. Men det var en enorm stemning i det kvarteret fra resten av stadion. Og det er sånn som, ja, kanskje Felto kan bli bedre på å liksom dra i gang. For det, når vi var i Lillestrøm helg etterpå, så de snakket om dette. Der Kanarifansen, de har av og til at de liksom kjører bare sånn klapping før en corner. At det er så enkelt at hele stadion blir med. For det er veldig gøy. Felt 2, knallbra gjennom 90 minutter. Men jeg savner litt flere sånne enkle ting som langsida selv dro i gang med Viking, klapp, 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 og bare sånn klapping før corner og sånne enkle ting. Så, ja. Årets kamp. Jeg har ikke tatt øyeblikk, kan jeg? Nei, bare ta øyeblikket ditt, Lars. Og det er samme kamp som Torjør, men det er jo da VAR som får det. Når dommeren annullerer målet til Bredemo inn på overtiden, og Viking vinner den kampen etter en VAR-avgjørelse, da eksploderte stadion. Jeg tror til og med en overvekt av de som sto på felt 2 jublet da. Og nå kjeftet vi mye på VAR, men hadde vel også hjelp av VAR mot Odd, var det vel hjemme, hvor det var 2 straffer Viking fikk, som var i alle fall billige. Ja, i hvert fall den Hansen, som jeg tror ut for de 16 meter. Nei, den står jeg knallhardt på, at det var i hvert fall på linje, og linje er jo en del av straffefeltet. Mulig, men... Ja, jeg føler ikke vi har kommet tapen ut av VAR, sånn totalt sett. La oss ikke ta den diskusjonen. Nei. Årets kamp, jeg tar min først for den kamp jeg har snakket mye om allerede, Lillestrøm borte, vi vinner 3-1. Den mest dominerende kampen jeg så i hele år. Veldig bra. For meg er det Brann-Viking. Total dominans i Bergen, både på tribun og bane. Alt klaffer, og alt klaffer for oss i Vikingpodden den dagen. Jeg satte opp et kamera og filmet Felt O. Det ble dødskult, om jeg må få si det selv. Absolutt. Så det var en sykt kjekk dag. Ja, veldig kjekk. Og Felt O leverte, altså bortesupporterne leverte jo, det hjelper jo på videoen. Ja, det var jo først og fremst de som leverte, men det var gøy at det ble så bra da, produkt. Ja. Ganske kul episode, synes jeg vi lagde selv. Vi hadde med Trygve Vise, som har lagd et par vikinglåter. Norskspill på stadion. Ja, Narspill på stadion heter denne episoden. Hvis folk ikke har hørt den, så tror jeg den første halvtimen er veldig tidløs, og handler litt om Trygve, som da har Bergens dialekt, men har født i Stavanger, og ja, snakker, eller født der også, tror jeg. Ja, jeg lurer på det i hvert fall. Han er i hvert fall halvsiddes og bra vikingsupporter der, med en litt sånn kul historie med hvordan han har lagd disse vikinglåtene, så det anbefaler denne episoden. Årets kamp for deg, Øyvind. Jeg er jo veldig opptatt av følelser, det er jo sikkert dere også, men jeg var inne om Odd-kampen, og der lå de vel under 2-0 til pause, snudde det.
med to straffer av Trippic, og så Sander Svensson i de 88. minutt eller noe sånt. Det var full, altså det var full arena. Viking hadde alltid levert på 16. mai under Jensen og Betty. Så ikke ut til å skulle gjøre det, og så klarte de det likevel. Altså det, den endringen liksom fra den miseren til pause og den euforien på vei hjem, den står igjen for meg som høydepunktet, og så var jo Tromsø-kampen hjemme tilsvarende nedtur. Ja, det var noen sånne 2-3 og 3-4 kamper i år. For meg så sånn, den HamKam-kampen der det er 9 mål på en omgang, det er ganske spesielt, og det var mye bra spill fra Viking, men jeg tror, jeg er jo enig med deg at Brann var bra, men jeg tror Bodø-Glimt hjemme igjen med fullt på stadion og et voldsomt kok, og det var liksom, du var kommet så langt på den bølgen at du var jo, men var jo nesten på toppen av den bølgen, så det var bare liksom stemningen med mye av det Viking leverte, med en dårlig periode inni der også, men de klarer liksom å snu, og det virker solid, og det virker som dette er et mesterlag, og det tror jeg hele stadion føler på. Det var nok årets kamp for meg. Ikke dumt det. Årets mål da, Alex, hva er det for deg? For meg så er det en annen Lillestrøm-kamp. Det er Lillestrøm hjemme. Det var vel, er det andre serierunde? Da hadde vi spilt mot Rosenborg borte, og så er vi Lillestrøm hjemme i andre serierunde. Og vi vinner 2-0. Og det andre målet der er det Patrik Jasbekk som skårer etter et veldig fin opprulling, en hel flikk fra Tangen til D'Agostino som slår gjennom Jasbekk, og det er bare slutten av opprullingen da, som løper gjennom og skyter med sin venstre fot til venstre for keeper. Eller ja, ja, når mulig jeg roter med høyre og venstre, men ja, se det målet med de som ser dette på YouTube for sikkert se det oppå her, det kan vi legge på. Ja. Fett. Det var et fantastisk mål, og det hadde jeg nesten glemt ut, for i mine notater så sto det Solbakken, neste spørsmål takk, mot Bodø Glimt. Ja, det er en bra kandidat, bra utfordrer. Mm. Jeg la ut på Twitteren vår der folk kunne komme med sine forslag, og jeg tror nok at det fleste er enig med Øyvind at Solbakken er mot Bodø-Glimt. Husdal lanserer det, og det fikk en del likes. Roy Karlsen nominerer Svensen borte mot Ålesund. Husker dere det? Sander Svensen. Ja, det heter helt flikken til Zlatko. Ja, den er fin. Ja, den er flott. Men fint gjort av Zlatko. Men det er litt for kjedelig avslutning fra Sander Svensen til at det blir årets mål. Jo da. Men Solbakken hadde liksom ikke kjøte på den tiden han hadde vært i Viking omtrent, og folk hadde ropt på det, så bare bøyet han. Det var 2-0-målet på hjemmebane mot Bodø Glimt. Ja. Han hadde også en borte mot Lillestrøm som Kjetil trekker frem. Det var jo den andre gangen han skjøt i år. Det var litt mer kraft og litt annerledes. Jørn Birkeland enig i Alexander med deg, Jasbekk. Og så er det en Rikard Sandberg som sier Sandberg mot VIF uten tvil. Jeg synes frisparkmålet er litt kjedelig gøy. Men det var så deilig det frisparkmålet, for du følte deg liksom frarøver en viktig seier i Oslo på grunn av han. Altså den dommeravgjørelsen som, den sitter, jeg kjenner at jeg blir skikkelig sinte på den, og når du da allikevel får de 3 poengene med. Ja, og så at han Oldrup Jensen, eller hvem det er som liksom offrer seg for å redde poenget. Han får rødt kort i den situasjonen som lager frispark. Nei, det var enig, men jeg har notert Svensen sitt mål hjemme mot Sandefjord i september. Nei, unnskyld, Jan i sitt mål, men det er en nydelig involvering av Svensen i forkant, der han vender av et par 3 mann, og trer Janni fint gjennom. Men jeg tror jeg egentlig lander på den Jasbekk sin mot Lillestrøm. Ja, jeg husker det målet der du snakket om, og Lars, der Janni avslutter fint, men ja, det er vel, det er oppe der på en topp 5, kanskje. Så da, dere går for fellesskapsløsningen, hvor det var mange involvert, mens jeg går for individualisten med Solbakken der, altså. Okay. Yes, yes, det er bra. Årets spiller,
Ja, jeg kan bare gå først. Jeg har satt Zlatko Trippic. Jeg har jo brukt også en del tid på dette, for jeg holdt i dette med avstemming. Med Vikingpodden hadde jo avstemming også, og hvem som var årets spiller har sett litt på helheten. Og vi har vært litt inne på det. Solbakken med god periode. Brekalo har vært veldig god, men også da vært en del skader. Og Trippic har riktig nok en del straffemål, men har skåret 13 mål og har 10 assist i tillegg. Og har vel vunnet alle kåringene jeg har sett, både til Vikingpodden, Aftenbladet, Rogalandsavis. Drømmen leve. Ja. Vinner ikke min, for jeg går for David Brekalo. Jeg går alltid for David Brekalo. Spilte 23 kamper, 22 med minst en omgang. Poengsnittet hans er godt nok til at vi ikke hadde tatt seriesull. Han betyr så mye. Han betyr så mye for linjer til Viking, tryggheten i laget. Så han er min nummer en igjen, selv om han spilte 23 kamper. 100% enig med Øyvind, han er min nummer 1, og jeg begynte julen på et idiotisk prosjekt. Jeg har brukt 14 timer av julen min på å sitte og se på vikingkamper og skal tracke hvert eneste til touch David Brekalo har på ballen. Så nå er jeg på kamp nummer 10 av de 23 kampene han spilte. Forløpig har jeg råmateriale på 55 minutter. Men det som slår meg er at han har nesten ikke en dårlig involvering. Jeg har prøvd å klippe vekk det som er drit, men det er nesten ingenting drit, så det er veldig, det tar lang tid, men folk kan glede seg. Det kommer sikkert til å komme en 2 timers YouTube-video med Brekalo sine involveringer. Du har virkelig lyst til å få han solgt, og gjøre den jobben som agenten hans ikke gjør. Yes, vi trenger de pengene. Ja. Så, vent til 1. februar. Ja, han har blitt en god passningsspiller også. Har du klippt vekk de dårlige involveringene, sier du? Ja. Da er du i hvert fall for å få han solgt det. Det er ikke en sånn ærlig bilde. Nei, men du kan ikke lage en video og så ta med det drit, på en måte. Nei, men det var jo ikke så mange. Nei, det var lite. Mm. Jeg satt i fjor, og da sa jeg Vilja Vevatne, det vil jeg ikke gjøre i år, selv om hans innhold på slutten, det var veldig kjekt å se. Men Sondre Bjørsol synes jeg også fortjener å bli nevnt her, som skaffet en del poeng og mål i starten av sesongen. Han forsvant også ut av laget, når Viking var i sin verste periode. Jeg mener Viking har en av landets beste høyrebekker når han er frisk, så jeg skal ikke mene at han går foran Zlatko Trippic eller David Brekalo, men at han bør nevnes i en sånn oppsummeringsepisode, det synes jeg han fortjener, for han har vært virkelig god og virkelig viktig for at sånn Viking har spilt, som treneren har disponert laget. Jeg må bare si, og nå går vi over til noen lytterspørsmål her, men vi har spilt inn i litt over 2 timer, så det er lov å si til dere på den, hvis man trenger en tissepause, eller bare vil gå hjem, eller noe sånt, så avslutter vi, men vi har litt kaffe og vann, og så kjører vi på med lytterspørsmål. Det kan vi gjøre for min del. Skal vi begynne med Bjørn Ravnås sine litt gøy og random spørsmål, som jeg har kalt i... hvor god stall hadde Viking, ja, det er jo ikke så gøy da, det er litt mer, det legger jo til rette for litt mer diskusjon kanskje, men hvor god stall hadde Viking i 2023 versus andre lag i Eliteserien? Du mener jo at det i hvert fall er 4 lag som har bedre stall. Nei, det har jeg ikke sagt. Hva var det du sa da på? Det var noen 4 lag som var bedre, men jeg tror Viking har en av de mest solide stallene bak Bodø/Glimt og Molde. Mm. Langt bredere stall enn for eksempel Brann. Det viste jo den perioden hvor de gjorde noen salg, og bredere stall enn Tromsø, så Viking har nok den 3 beste stallen, selv om det er veldig sårbart når Brekalo og Trippic eventuelt er ute av spill, for da mangler de soleklare einerne. Ja. Mm. Mm. Rett på spørsmål 2. Mm. Hvor endte Viking på XG-tabellen? Dette har du sett litt på, Lars. Ja, og min kilde er, nå står det stille, Alexander, husker du hva jeg sa? 40 stats har jeg sett på, men du har kanskje sett på en annen. Du har sett på, eller på... Footmob? Nei, du har sett på Twitter. Rune Dahl Fitcher, som har satt sammen. Han har jo hatt sånn jevne publiseringer hver runde, og der er nå Viking på 3. plass med 58 poeng. Så Viking fikk jo da... akkurat så mange poeng som forventet. De slapp inn flere mål enn forventet. Det var vel 40 expected goals against, og endte på 48, om ikke. Og skåret også mer enn forventet. Så
Jeg mente jo når jeg sjekket litt i, tidligere i sesongen at Viking lå litt lavere på den expected points-tabellen, altså at de hadde overprestert litt da, men det er mulig at jeg husker feil på det, men sånne ting kan jo endre seg i løpet av en sesong, og det er klart Viking hadde denne gode rekka her med 10 kamper på rad og vinne de, og hvis du har gode avsluttere så vil du kanskje gjøre det litt bedre enn da forventet mål skulle til seg, så ja. Viking hadde sin høyeste XG i den siste kampen for året, da vi tappet 5-1. En liten fun fact. Men Viking ligger sånn rundt 3. og 4. plass på den jeg har sett på, i hvert fall Rune Dahl Fitjar sin, så er det stort sett der Viking har vært. Molde, de som ligger foran, og Bodø/Glimt toppe. Ja. Så Molde har underprestert. Vi er jo gode på hår i Vikingpodden, og spørsmål 3 og 4, omhandler jo hår, i hvert fall spørsmål 3, og det handler om hvorfor Viking har så mange spillere med langt hår, og hvorfor har Viking så mange spillere med langt hår, Øyvind? Jeg tror det var fordi at de tok noen helt fantastiske bilder med en profesjonell fotograf, en Stavanger-fotograf som jeg ikke kommer på navnet på nå. Tom Haga eller noe sånt? Ja, stemmer. Ja. Før sesongen var det fantastiske bilder av Salvesen der blant annet, så jeg tror at alle spillere bare lot det gro for å få den type viking-viking-bilder som Salvesen hadde. Ja, det kan være, du hørte på oppsummeringen vår i fjor, for der snakket du veldig varmt om Salvesen og håret hans. Okay, ja. Så da, når de ikke fikk han, så gikk de på D'Agostino, som jo har mye av de samme kvalitetene på toppen av hodet. Ja, der er du inne på spørsmål nummer 4 fra Bjørn Ravnås. Han lurer på hvordan vi kan se forskjell på Salvesen og D'Agostino. Fargen på håret, vil jeg si. Det vil jeg også. Og høyden. Det er to ting som er ganske forskjellige på de to. I tillegg så har de forskjellige nummer bak på drakten. Husker du nummeret til begge? 9 på Salvesen. Ja, 9 på Salvesen. 7 på Daggers. Ja, det er kule nummer. Også Daggers en bedre HV-spiller enn Salvesen. Det kan du også legge merke til. Ja, headingen som er målgivende til Løkberg i Sandefjord. Men den så vi på litt her i sted. Ja, det er noe, men du er inne på det med kraften som D'Agostino gjør ting med på banen, er litt sånn annen intensitet. Og kjærligheten. Ja, oi, det er veldig bra. Og, husker dere når de oppsignerte for Viking, så sendte han sånn videohilsen. Power and love. Power and love. Du skulle gjerne sitte Jopp med langt og krøllete hår. Ja, det var bra, nydelig. Ja, herlig fyr han, Jopp. Ja. Kan jeg bare si på Salvesen og D'Agostino at hvis man hører noen snakke sånn ganske bra norsk, så kan man anta at det er Salvesen. Ja. Så, ja. Vet dere det? Mm. Det er også at D'Agostino forsvant ut, det har man ikke snakket om, men før man går videre neste år, hans skade også, han var jo viktig, selv om han ikke spilte så mye, men han var jo på nippet til å liksom ta plassen fra Salvesen når han røyke ut med skade, så det er også en sånn som koster dyrt, og så skal selvfølgelig Viking skal takle skader, men når det kom samtidig som Haugen, Bjørsol og Brekalo, det er landslagsklasse på flere av de her. Mm. 2024, Alex. Ja, bring it on. Du nevnte podcasten Drømmen Leve, driftes jo blant annet av Elia Ellingsen, som på det sosiale mediet X har spurt, hvilken broddspiller bør Viking kjøpe, Øyvind? Ingen av to grunner, at ingen er gode nok, og at Brodd har skumle ambisjoner for Norsk Tippingligaen 2024. Nå er jo Viking 2 rykket opp, så da slipper dere å slite med de. Ja, det gleder meg til. Er det han som har spurt det neste spørsmål også her, Torjør? Hva skjer og hva må skje? Det er jeg usikker på, Alexander. Der har jeg rota i måten jeg har lagt inn i dokumentet, så jeg får bare ikke kreditere det. Eller still spørsmålet, så skal jeg finne det ut imellom. Ja, men det var selvfølgelig ikke han som stilte i samme melding. Ok, nei. Men nå er vi her med da. Vi har hamnet på fjerdeplass, og det er juleferie og litt forskjellig. Hva skjer og hva må skje? Viking må kvitte seg, jeg sa vel dette i fjor også, de må kvitte seg med de som har vist seg å ikke være gode nok til at Viking er helt oppe, og så må de hente inn noen nye spillere, for det må du alltid i en gruppe, du skal ha litt kontinuitet, men de må flekse litt til og på overgangsmarkedet også. Og så er jo spørsmålet om de gjerne må se litt mer på det nasjonale markedet nå enn det internasjonale markedet. Den har jo truffel, er det ganske bra på det internasjonale, men den kvoten er vel tett mot full. Og hvem skal ut? Jeg er speaker på veldig diplomatisk og involvert i regjering og sånn, så jeg er litt
kortsiktige der, så Torjør for ja. Å ta det. Hvem som skal ut, Jesus. Jeg er så dårlig på sånne overganger og sånn. Det er jo ikke meg som jobber. Det er jo Erik Nevland som jobber med dette, Alex. Jeg vet ikke hva jeg skal si. Nå skal vi synse her, da. Det er jo jobben var på en måte. Jeg kan ta et kontroversielt navn, en av mine favoritter. Harald Nilsen Tangen, det holder ikke lenger. Han får ikke det skikkelige gjennombruddet. Kanskje må han for egen karriere som Niklas Sandberg gå en annen plass. Og så får Viking da frigjort den plassen til en annen spiller. Det er tungt å si det, men det kan være bra for begge parter, for det er fortsatt uforløst der. Det er det, og jeg var jo litt i... han var jo ganske... En av de som var ganske gode i starten av sesongen, og da var jeg litt at de kanskje burde fornye kontrakten, for den går vel ut hvis jeg ikke tar feil neste år. Den gjør det. Så de, der er det en avgjørelse som tas, og det kan jo fort være at de får cash inn, så må de selge den, og det må skje i januar, og de har mange midtbanespillere i troppen, og en del som kommer opp også, så den er interessant. Auklend da, er ikke han også en spiller som snart må ta steg, hvis ikke så... Han var god i hvert fall når han kom tilbake fra lån. Han har jeg veldig tro på. Jeg tror at han kommer til å få en helt fryktig nytende sesong i 2024. Jeg tror det er et eller annet der som han fikk litt ferten av, så fikk han jo en liten skade igjen, så han må jo slippe de skadene der, men han kan få en skikkelig god sesong hvis han holder seg skadefri, det er jeg helt sikker på. Det tror jeg også, og han er jo født i 2010. Tre, så han er 20 år, et par år yngre enn Tangen. Så må de ha en ny venstrebekk. Jeg tror ikke, og nå har han nok vært veldig mye ute med skade, men jeg tror ikke Obansic er god nok for et topplag i Eliteserien, så det betyr at de står uten venstrebekk, og selv om dere er veldig glad i Vilja Vevatnet, så tror jeg ikke han heller skal... Det kan være for deg, jeg ser meg helt enig. Han skal ikke spille venstrebekk. Han var jo god når han kom inn på stopper i høst, det er Vilja. Men ja, ikke så shake ut på bekken der inne. Det er Lillestrøm borte, og ja. Mens minne på venstrebekk, der må jeg faktisk si noe. En, min egen tanke, Birger Meling, sitter på benken i Kjøben. Det var gøy for Tante Viking med hans historie. Tror ikke skjer. Urealistisk, så det kommer ikke til å skje. Men vi har fått et anonymt tips om at det har vært konkret interesse fra Viking for en venstrebekk i Midtjylland som heter Nikolas Dyr. Ja. Aldri sett han, aner ikke om han er god, men da har jeg lagt det ut der, så kan folk plukke det opp. Og... Hvem skal si det? Han høres jo litt dyr ut. Jeg hadde tenkt at han ble for dyr, men ja. Du... Slo meg til det. Veldig bra. Hvem som skal ut, det er jo... Altså, du har jo noen som er sånn veldig lojale og fine typer da. Arild Øsbø som har vært lojal og tåler fint å sitte på benken. Der har du Rugland Re som kommer opp, som burde kanskje vært andre keeper eller blitt lånt ut. Nå har jo Viking 2 en bedre kamper enn neste år enn de har hatt før. Så han blir nok værende. Vilja Vevatnet tror jeg fort har fått sin siste kontrakt i Viking. Samme hvor lojal og fine fyr han er, så vil jeg kanskje bli overrasket hvis han får en ny kontrakt igjen neste år. Så tenker jeg også at Viking skal alltid leide etter å forsterke seg. Jeg er ikke veldig imponert av Patrick Gunnarsson i mål, det er helt greit. Er du ikke helt sånn god i? Nei, altså, jeg, helt greit, så jeg tåler absolutt å ha han der, men det er mulig å hente en bedre keeper enn det Viking har. Vi har ikke hatt veldig mange sånn matchreddende situasjoner med han. Viking slipper inn mye mål, det er ikke bare hans skyld, men... Han var god i sommer når Viking var på den rekken, og så tar han ikke nok til å redde nok poeng. Så han, jeg føler neste år er litt sånn make or break for han. Jeg tror ikke det er noe Viking gjør noe med nå. Jeg tror Viking selger han hvis de får bud. Keeper er ikke så lett omsettelige, men hvis Viking får et sånn moderat fint bud, så tror jeg de selger han. Jeg håper i hvert fall det. Skal vi ta et par spørsmål om lokalfotballen da, siden man hadde... Bare litt på hvem som er ute. Løkberg har jo også kontrakt neste år. Du mente han fikk for lite spilletid i år. Får han noen spilletid neste år? Blir han værende i Viking som noe annet enn spiller? Jeg tror ikke han får mer spilletid neste år enn han har fått i år, og jeg
tror 2024 blir hans siste år i Viking. Det begrenser hvor lenge vi kan ha han der, bare i kraft av hans personlighet og væremåte, selv om han er veldig viktig for Viking utenfor banen. Tror jeg. Ja, så jeg skulle gjerne hatt Løkberg der. Jeg tror han er utrolig viktig for gruppa. Jeg skulle hatt han mer på banen og neste år, men i likhet med Torje så tror jeg heller ikke han kommer til å spille så mye, og da skjer det jo mye spennende i Ranheim, den nevnte jeg også i fjor, så det kan fort være at han havner der, men også i større klubber. Han har et veldig sterkt navn i fotball-Norge, han kommer utvilsomt til å bli en dyktig fotballtrener. Jeg tror Viking vil være interessert i å knytte han til seg, men når de ikke kan tilby han å spille, så spørs det vel. Ja, så har de en del posisjoner. Altså, han kunne jo også vært en bra sportsdirektør i en klubb. Han har en enorm interesse for idretten og fotballen, og en enorm kunnskap. Så han må Viking holde på så lenge de har bruk for han, og det mener jeg de fortsatt har, altså. Mm. Du trenger noen rutinerte folk som så tydelig som han gjør, sette laget foran individualismen og den type ting som Meller ser mye av i strømningene, selv om han er en mann på høyre side i politikken, tror jeg. Men, ja. Nei, det vet jeg ikke, altså. Men en annen da, som jeg har tenkt en del på, Samuel Adegbenro, der er jo, han vil jo gjerne hjem, er jo under kontrakt, og det må jo, de må løse det i Kina, men blir han tilgjengelig, vil vi da gå for han? Hva tenker dere om det? Vil du ha han med videre, Alex? Hvis han, ja, altså, er han så gammel? Som, er det riktig alder? Født i 95. 95? Desember, så 28 år. Ja, for det var det ene første jeg begynte å tenke på, er bare litt sånn, hvis det er noe i de ryktene at han er litt eldre enn det som står i passet, så jeg er jo skeptisk, men hvis ikke, så tenker jeg at han er en alder, og jeg synes jo han har levert greit. Øyvind, du var litt inne på at han kanskje har underprestert litt, men jeg kunne tenkt meg med han videre. Ja, men samtidig, han må være god nok til å starte hvis han skal være med videre, og spørsmålet er om han er det. Er det han vi vil ha som midtspiss? Er det han vi vil ha som høyrekant? Han tar jo både en plass i den internasjonale, eller frie spillere-kvoten, som det vel heter, og altså for de som ikke er fra Norge, og en plass som Edvin Austbø og en del andre unge som kjemper, hvis han ikke er god nok for å starte. Så. Ja, så er det jo sannsynligvis mye lønn også, som må selv om vi ikke kan konkurrere med den her nå, så må han ha en anselig lønn. Så kanskje når man har både Agostino og Salvesen, har Sander Svensen, må få opp noen unge gutter også. Jesper Fikstall med 20 mål i... Ja. Litt sånn, hvis han ikke krever for mye og forstår at det blir litt inn og ut, hei fint. Mm. Jon Karsten. Det var ikke vann i munnen, liksom, av det. Nei. Jenny Stensnes da. Det er det siste jeg skal spørre om. Ja, Jenny Stensnes. Han har kontrakt som går ut i juni, har sagt han ikke vil fornye. Mange mener han burde fornye, og at Viking burde... Jeg føler han tror selv at han er bedre enn han er, hvis jeg skal være helt ærlig. Han er jo ikke noe helt salgsobjekt med skadehistorikken sin. Jeg synes det er rart at han, når han fikk et nytt tilbud igjen i høst, at han ikke går på det. Når han var ute 4 måneder i fjor og et halvt år i år, og han var jo bra tidvis, men han har ikke fått vist så mye. Han har profitert mye på spillet ved siden av Brikalo. De har blitt tatt ofte i samme underdrag, ikke sant? Og så tenker vi at han er bedre enn han er, men jeg synes han er ustabil på sett og vis. Han er ikke så god med ball heller, som han tror han er, så han gjør mange sånne risky moves. Ja, han er sett for nonchalant ut. Ja, alt for nonchalant. Så han kan de godt, men de må, hvordan er det med økonomien nå? Hvis de selger noe i januar, da får de penger for han. Ja. De må selge noe i januar. Ja. Da kan de gjerne... Men de får jo ikke noe stor salg på han med den skadehistorikken han har hatt, og så går kontrakten ut på sommeren. Vi vinker nok farvel til Jenny Stensnes. Synes jo det er litt sånn... Selvfølgelig, det er jo forståelig at ting ligger bak, men han hadde jo bestemt seg for, når det så ut som Viking jakta gull, at han ville hjem til Australia for opptrening, så det er litt sånn, jeg synes det virker litt rart, ikke på en måte vil være del av laget da, være rundt klubben når det ja, ser spennende ut, men det er kanskje min sånn klubbfølelse for Viking som snakker høyest der.
tror vi skal nærme oss slutten, men vi tar disse lokalfotballspørsmålene til å gjøre oss litt. Ja, det var der jeg var litt på vei i sted, fordi vi snakker jo litt om typer som Adegbenro, at han ikke må stå i veien for eksempel Østbø. Og Jon Karsten spør om dette. Hva kan og bør Viking gjøre for å få fram flere lokale talenter? Få de siste årene fra eget akademi. Det er for få de siste årene som fra eget akademi som har tatt steget og blitt habile eliteseriespillere. Og så har det også vært få suksesser som for eksempel Sebulonsen fra lokalfotballen hevder han da. Så ja, er det noe Viking kan gjøre for at dette skal bedres? Her har du jo grei oversikt, har du ikke det, Øyvind? Eller i hvert fall noen tanker som har vært i lokalfotballen? Ja, altså jeg tror nok dessverre at Vikings måte å få det til på er å leie ut spillere og se hvem som tar steget på utleie. Det er så, altså i norsk målestokk, høyt nivå at det er veldig vanskelig for spillere å ta, at du kan liksom spille inn spillere. Du kan gjerne gjøre det hvis du har et ekstremt bra lag ellers, og er litt sånn suverene, som Rosenborg var i sin tid, Bodø Glimt til en viss grad, det Molde kan nok også i større grad gjøre det. Og så tror jeg at du henger igjen på tidlig 90-tall. Sebulonsen var nok et unntak som klarte å være i en lokale klubb. De beste emnene hentet Viking lenge før, og så kan der dukke opp sånn hver tiende år en eller annen spiller i 3. eller 2. divisjon lokalt, som tar steget til Viking, men sannsynligheten er mer at vedkommende tar steg opp til en Obos-klubb, og så gjør han det så bra i Obos at Viking henter han derfor å hente. Sebulonsen var ikke unik, men altså han var så tvers gjennom og seriøse, og du finner ikke mange av de. Jeg synes det er en spiller i Vidar, sønn av Frode Hansen, Jakob Segerdal Hansen, som er spennende for på mange områder, men kanskje det som er mest spennende med han er at han søker inn i boksen fra midtbanerollen sin veldig mye, og er ganske målfarlig også, i tillegg til mange andre kvaliteter. Men ellers, ro i spillet. Ja da, han er en veldig god spiller på det nivået. Født i 2005. Men det har også det som veldig mange andre talenter mangler, den der råskapen å komme inn i boks. Så kanskje han kan ta steget fra 3. divisjon, men jeg tror nok han må via både spill i 2. divisjon for Viking 2, og eventuelt et utlån til Obos eller noe sånt. Han var vel med Viking i fjor på et treningsopphold, spilte en treningskamp, og er jo definitivt på radaren til Viking. Så det kan være svaret på spørsmålet til Heinevik, da. Hvem er neste mann fra lokalfotballen som får sjansen på øverst nivå? Ja. Kan være han? Ja. Det kan være han. Jeg klarer ikke å se noen andre faktisk her og nå. Ja. Det er bra, da har jeg kuttet litt i de innsendte spørsmålene her. Jeg har litt lyst til å ta den fra Kim Erlend, jeg trenger ikke ta langt på det og diskutere så mye, men det er jo litt spennende å høre tre grunner til at det går bra, og tre grunner til at det går dårlig neste år. Ja. Han formulerer det som tre viktige grunner til at Viking tar gull eller medalje neste år, og etterpå tre grunner til at Viking tar en enger og rykker ned. Jeg vet ikke, jeg skal slite med å finne de tre grunner for at vi tar en enger og rykker ned. Altså, det måtte jo vært med sparketrenerne, eller et eller annet. Altså, ja, vi gjør noe radikalt. Mareritt skadesituasjon, men da skal det være mareritt også. Mm. Vi spiller med juniorlaget, ja. Ja, Viking rykker ikke ned med 16 lag i Eliteserien, med det fundamentet de har nå. Det klarer ikke å fatte og begripe, men så er jo fotball så herlig at når du først havner i en flyt, enten det er positivt eller negativt, altså, se på medaljefavoritt Vålerenga, i hvert fall i mine øyne, hvor det gikk så dårlig. Så det er klart, de må ha sulten. De må beholde sulten i gruppa, for det er ikke mye arbeid som skal til at en mett gruppa mister poeng på poeng utover, men det er jeg helt sikker på at det er trenerteam og det er et spillergruppe, ikke minst Viking har, sørger for at det aldri skjer. Jeg kan ta tre grunner til at Viking tar medalje neste år, i tillegg til selvfølgelig det fundamentet som du nevner, men Joe Bell blir årets spiller, Patrick Asbeck kommer på andre plass, og ja, jeg har lyst til å si Edvin Ausbø som skyter Viking til gull 2023. Jeg har ikke troen på den siste du sier det, Lars, men altså generelt og kvalitet og bredde
er jo selv om det skulle bli noen salg nå. Faktisk, Bjørn Sol skadefri. Da, da ja, det, jeg må ha en indre løper som skårer mål. Hvis Viking finner en indre løper som skårer mål, gjerne at Jasbekk gjør det, men hvis Viking får en indre løper som skårer mål, så blir de farlige. Det blir Harald Nilsen Tangen det da. Han spiller jo for Odd eller noe sånt. Nei, nei, han bør ikke til utlandet. Jeg vil ikke se Harald Nilsen Tangen i en norsk klubb, altså. Det gidder ikke. Nei. Nei. Nei, det vil ikke, virkelig, det vil ikke. Stavanger gutt fra Siffen. Hvor hadde han past? Lytte å si Danmark. Jeg tror han hadde gjort det bra i Nederland, for at lag der kunne hadde fått litt tid, for eksempel belgisk fotball, Nederland. Nei, spennende. Vi jo, trenger jo også at Salvesen for eksempel er litt bedre enn det han var på slutten av året. Trenger en spiss som skårer litt mer mål. Du trenger en klar toppskårer. De gjør det. Sånn, helst være på 15 pluss, så ja. Hvis du ser vekk fra Veton og Egil Østens, da, så er det jo faktisk en ganske god sesong for en vikingspiss. Det, og det er jo en helt, det er at det er en ganske god eller helt grei sesong, det er bare at det har byttet på slutten, som det er vel sammen med resten av laget, men han har sett iskall ut i noen kamper, Salvesen. Den Ålesund-kampen, altså, hallo. Det var kommet inn som innbytter. Ja, han hadde jo årets sjanse. Og så ser jeg at Philip Hellesund har spurt om Bjarte Lund Åsheim, Morten Jensen er trener som skal til for å etablere Viking i toppen av norsk fotball. Når tidenes satsing fra klubbledelsen sier til gullkamp ender med fjerdeplass utenfor Europa, og svaret der er ja. Ja, det synes du vi skal holde på de. Ja. Ja. Sitte langt inn og skulle gjøre noe med de, så lenge de leverer at vi sitter i september og snakker om gull. Ja, altså, de har hatt noen dårlige, en lang dårlig høst i fjor, og en litt kortere dårlig høst i år. Men ellers har de jo skapt glede og entusiasme som de ikke har hatt på mange, mange år i Stavanger. Helt og hvis de fortsetter den utviklingen der vi i fjor holdt seg ledet tabellen etter 10 kamper i år etter rundt 20, da, etter min regning, så skal da neste år, så skal vi lede tabellen etter 30 kamper, så Det blir jo bra. Det må jo bli kjekt. Og ref det, Lars, et prematurt tabelltips har du allerede gitt, eller? Ja, kan jeg jo bare si, nei, skal vi si andre plass da? Torja? Da er jeg så kjip at jeg sier fjerde på ny. Ny fjerde plass? Ja. Øyvind? Jeg tror også vi tar en Astrid Urenholt Jakobsen, eller hva heter hun, som alltid ble nummer 4. Jeg tror også, sånn fjerde til sjette plass. Jeg tror Bodø Glimt og Brann og Molde er hakker over Viken. Ja. Så hvem tror du rykker ned av Bodø, Glimt, Brann og Molde da, Torja? Og de tre, så må det jo bli Brann. Ja. De har rykket ned 2 ganger de siste 10 årene. Ikke glem det, folkens. Jeg tror jo da at med den informasjonen jeg har nå, så kan jeg jo selvfølgelig justere dette litt inn mot seriestarten, men per nå så tror jeg Viken kommer på første plass. Ja. Det er med den informasjonen jeg har nå. Det er med hjertet. Ja, det er jo litt med hjertet og litt med oddsen og statistikk. Altså, dette kan slå til, Øyvind. Det kan slå til. Men vi har jo ordfører for Høyre. Ja, men jeg tror før du begynte med det der greiene med at vi hadde faren til Kari Nessa Nordtun som ordfører i 1991, det visste ikke jeg, og det tror ikke folk bryr seg så hardt om. Og jeg tror at noen spiller... Vi er for unge, Alex. Ja, men, så du, jengsing og sånn, det tror du ikke har noe å si? Jo, det tror jeg, men jeg tror ikke akkurat dette, for jeg tror noen spillere og lag kan jo også være opphengt i sånne ting at ja, denne bortebanen vinner vi ikke alltid på, men det der greiene du drar der med hvem som er ordfører i 1991, sånn, det har jeg ikke mye tro på, altså, sorry. Ja, resultatene er jo tydelige. Ja, men da skulle vi jo ha vunnet serien noen år med Kari. Vi har hatt muligheten til å vinne serien med Kari som ordfører. Det har ikke skjedd det heller. Det har vel vært 4 år hun kunne ha vunnet serien. Det har aldri skjedd. Altså, her er det jo gull på begynnelsen og slutten. Og jeg må også si at, jeg skal ikke snakke mye om Oilers, men de har altså heller ikke tapt en mesterskapsserie, altså sluttspillserie med Kari som ordfører. Så her har Stavanger gått glipp av noe. Greit, folk gjorde det, jeg skal respektere det, men... Jeg ville trodd at det å ha Kari Nessa Nordtun som kunnskapsminister skulle være nok til å få en førsteplass, men det var det altså ikke. Så jeg tror fortsatt hun har mulighet til å ta noen grep som kan være bra for Viking, men det får vi se. Ja, skal vi ikke snakke for mye om dette, men hun reiste nå inn og fikk sendt Vålerenga ned i Oslo. Det var det hun gjorde i Oslo. Ja. Hva gleder dere mest til da i 2024? Vikingåret. Det er jo jubileumsår, 125 år. Det blir utstilling i byen og... Det jeg gleder meg veldig til, det er til å se den dokumentaren som er lagt om Viking.
som skulle bli en gulldokumentar, men som ble en slags vanlig dokumentar. Det skulle jo ikke bli en gulldokumentar. Nei, det skulle ikke det. For de begynte jo før sesongen i fjor, ja, eller i år. Det blir spennende å høre mer om det. Vi har invitert dem til en podd. Det ble litt hektisk før jul, men de kom i januar, så de vil fortelle mer om prosjektet sitt. Hvem er de, det er filmskaperne? Vinterfilm er det vel som har lagt det. Hva tid har han premiere? Det var, jeg mener ikke om det var rundt påske eller noe sånt, men jeg er ikke sikker. Det er film, følg med på Vikingpodden. Ja, det hadde vært veldig kjekt om liksom, premieren der ble med Rune Bjerga, som synger Det også gull på stadion, ja, så at man vågte å være litt selvironisk. Og, ja, ja, ja. Ja, Alexander, hva gleder du deg til? Nei, jeg gleder meg til... Jeg vet ikke hvilken bortetur, men jeg synes det er veldig kjekt med bortetur. Kristiansund? Jeg vet ikke om jeg drar tilbake til mitt tre eller fjerde hjem i Norge, Kristiansund. Men det kunne vært en kul tur, men de lokale turene er jo veldig kjekke. Sund Bryne ikke rykket opp, så kunne vi fått en veldig lokal tur, men Haugesund. Ny bortetur til Haugesund. Ja, siste seierrunde i Bergen. Ja, jeg synes jo personlig det var drit at den kom i runde 30. Da hadde vi ikke fått en ny sommerkamp i Bergen, som i år. Men det er jo, tenk hvis det er noe på spill ja, i den siste kampen der, ja. Og det er i Bergen, da er det fullt igjen på det bortefeltet. Mm. Det kan bli sykt. Det er dessverre avhengig, tror jeg, av at det er noe på spill. Ja. At det skal bli fullt. Men, ja, det tror jeg ikke, det tror jeg ikke. Men var det i 2021 med deg, og da var det stappfullt på bortefeltet i Bergen. Da lå vi vel på treplass, ja. Så... Ja. Da er det fortsatt noe på spill, altså hvis Vikings kjemper mellom 5. og 6. plass i runde 30, så tror jeg ikke det. Tror du ikke? Reiser veldig mange. Det skal mange studenter der da. Men vi kan ikke avslutte av denne episoden med en, liksom en sånn trist... Nei, hva skal vi si da? Alle tror på gul. Hvem skår mest av Salvesen og Degostino? Salvesen. Jeg tror ikke Salvesen. Jeg tror Salvesen kommer til å ha jobbet knallhardt i vinter. Han fikk ferten av noe, han fikk smaken av noe. Han er en kriger, han ser ikke bare ut som en kriger, så jeg tenker at han kommer til å legge ned utrolig mye trening, også for seg selv i år, og gjøre en fantastisk sesong neste år. Da svarer jeg Zlatko Trippic på det. Han var ikke et alternativ, men ja, var det ikke Salvesen og Degostino? Kan vi få et alternativ til? Ja, da kan du ta det. Ok, da tar jeg Zlatko Trippic. Ja. Ok. Hvem spiller mest kamper av... Sander Svensen og Nick D'Agostino. Ja, den er litt tøffe. Ja, jeg tror det er Sander Svensen dessverre. Ja, det starter jo sikkert... Eller ikke dessverre, men det var gøy å se D'Agostino slå igjennom. Det starter jo sikkert med en del Sander Svensen. Det er klart, noe kan skje i treningskampene og skader den ene eller andre veien, men ja. Hvem kom inn fra siden av de unge? Er det Edvin Øysbø, eller er det en annen som har vært med rundt Viking? Jeg sier Sondre Auklend, jeg er basert på dine... Ja, jeg også tror virkelig på Sondre Auklend. Han er jo ikke helt etablert enda. Nei, det er sant. Så han, da vi sitter her om ett år, så er det han som har endelig hatt sitt gjennombrudd for... Det var kjekt om det var en tydelig sånn der, når man sitter på gjennombrudd, at det er sånn lett å velge en, eller kanskje til og med to, som er solklare kandidater der. Mm. Men jeg tenkte mest på sånn, de som er mest på Viking 2. Det er jo for eksempel da Jone Berg som nå har signert proffkontrakt, han ikke det. Mm. Det som er, for han har jo vært imponert av når jeg har sett han i oppkjøring, og jeg har bare sett en kamp av Viking 2 i år, men det har vært bra liksom. Men veien frem er jo så lang. Man ser jo det også, når Sondre Langås kommer inn, så er han foran Vilja Vevatn i køen, og så gjør ikke Sondre Langås det så bra, får vel en liten skade også, eller noen kjenning. Og så er det Vilja Vevatn. Så veien frem er jo lang, for eksempel spesielt for en stopper. Men det er jo noe som hadde vært kult å se. Kanskje hvis vi kommer litt lenger i køppen, Jone Berg får litt kamper. Så spiller jo Viking, som ble nevnt her i andre divisjon. Det betyr en bedre matching for spillerne, og i den alderen de unge spillerne er nå, så kan man ta enormt store steg, ikke minst fysisk. Viking jobber veldig mye med fysikken på spillere, så det er veldig vanskelig å si hvem som slår igjennom. Jeg håper jo selv på Storhaug-gutten Jørgen Jøgga Galta, som har et enormt finte repertoar, og jeg kjenner han jo veldig godt. Han er ekstremt seriøs. Han lar seg ikke knekke av motganger, har hatt skader og så videre. Og han har det i seg altså. Så kanskje at vi sitter her og snakker om Jørgen Galta, da hadde jeg kos meg. Da hadde jeg tatt med meg en flaske rødvin. Ja. Jeg synes jo at jeg har nevnt bekkene på Viking 2 virker mye bra, men det skal notere at de får gjennombrudd. Hvem er dette, Lars?
Det er, egentlig tre, men jeg har sett mest av Serkeland og Molund. Men han Auklend, Vetle, har også vært spennende. Han var også med i den treningskampen mot Sandnes Ulf og spilte sammen med Sondre samtidig. Men Ola viste det dag. Han har vært veldig bra for Viking 2. Kanskje ikke så godt kjent for mange, men har vært mye med på A-lagstreningen i sommer spesielt, og han virker spennende type. Mm. Dette er litt nye navn for meg, det må jeg bare innrømme, så her har jeg... Ja. Men det er veldig mye spennende navn, og vær helt sikre på at både Bjarte og Morten og andre i trenerapparatet har veldig lyst at unge spillere skal få sjansen, og de gir de sjansen så fort de bare kan, og mener det er rett for spilleren. Det er ikke noe sånn at de ikke har lyst til å slippe til lokale spillere, det er tvert imot. Mm. Så jeg har ikke gitt helt opp min våte drøm fra i fjor, med at Sødal og Auklend og Tangen, de blir midtbanetrioen til Viking som tar de til gull. Det tror jeg er en drøm enn så lenge, men... Drømmen lever. Skal du ta avslutningen du, Alex? Eller skal jeg ta den? Hva du kan velge? Jeg velger, da tar jeg det. Jeg har et spørsmål til, Alexander. Lars har et spørsmål til. Lars vil at vi skal bikke 3 timer på den innspillingen her, så bare kjør på du, Lars. Ja. Hvem blir den gjesten som blir hørt mest av Vikingpodden i Vikingpodden neste år? Den da tenker gjesten. Jeg ikke på sånn vanlig episode, men hvem får vi inn som gjest i podden? Eventuelt, hvem er deres drømmegjest for neste år? Altså, vi hadde veldig lyst til å få en Brekalo, men det lyktes ikke, bare sånn at det er sagt. Jeg tror han hadde vært så spennende, faktisk. Nei, han melder lite. Ok, ja. Han ble jo ikke da. Er det noen store vi ikke har hatt enda? Jeg tror det blir den episoden med Peter Ije. Det blir best. Mm. Ja, ja, det er kult. Ja, den hadde jeg hørt på. Ja. Kanskje jeg skulle invitere Sissel... Knudsen Hegdal? Ja, Knudsen Hegdal. Det tror jeg også hadde vært populært. Jeg har ikke tenkt helt på det, men da blir det så himla... Kari. Synes du at vi, hvis vi tar noe sånn, fortsetter denne politikerpodden vår her, Øyvind, at vi må ha det veldig balansert? Nei, på ingen slags måte. Du synes ikke det? Nei. Nå er det Høyre som styrer denne byen, så det får de gjøre. Og Høyre styrer denne podden også. Men du, helt ærlig, hadde Kari kommet hvis vi hadde invitert deg? Det er ikke vits, hun kan alt for lite om fotball, selv om hun er gift med Espen Ertzeid som spilte i Bryne, og er viking-supporter. Men nei, jeg tror kanskje ikke hun hadde... dratt i store lyttertaler, jeg tror ikke det. Altså. Espen Ertzeid, kanskje? Er det mannen? Ja. Mm. Nei, men jeg har jo snakket lenge om Peter Kopteff, jeg tror det blir gøy. Jeg gleder meg også til disse vinterfilm-gutta, det blir spennende. Så har vi snakket om flere, vi skal jobbe godt neste år, og er målet. Absolutt. Så er det lov å si, hvis det er noen som går med en sponsor i magen, Ja, vi kan fri litt til det. Det er jo vi er veldig takknemlige for alle som støtter oss, men det gjør det lettere for oss å prioritere å bruke mer tid på podcast hvis vi får en sponsor i ryggen. Særlig for deg, Lars. Du bruker ganske mye penger på å fly rundt omkring. Ålesund og hvor det har vært dyrt å fly. Ja. Og så har vi jo litt greier her i studio som vi har gjort. Ja, altså hvis jeg skal få lov å snakke på vegne av folk og skrøyde litt av dere, og dette er helt ekte meint, det er helt fantastisk det dere gjør for å skape interesse for Viking. Dere synes selvfølgelig det er kjekt selv, men vi er mange som synes at dette er glittrende, og dere ser jo nå at Aftenbladet har begynt å kjøre noen livesendinger etter kampen, for der har dere knust de. Dere som har skapt journalistikken etter kamper, der vi ellers blir avspist av referater. Så jeg er helt enige. Dere var forsiktige. Jeg mener at Viking og Vikings sponsornettverk bør gå inn og sponse dette sånn at dere får litt igjen. Jeg vet at det ikke er det som driver dere, men her er det utstyr, tidsbruk og så videre, som betyr veldig mye for oss som er glad i Viking. Så det får være en sterk oppfordring fra meg, som har kritisert eierne i Viking. Nå kan de gjøre det godt igjen med å støtte dere. Takk for det, Øyvind. Ja. Ja, men da sier vi bare takk for i år, står det her. Takk til alle som har hørt på. Takk til hele Viking-familien og alt. Tusen takk til deg, Øyvind, for innsatsen som speaker. Takk for det. Det er veldig fint, og jeg er jo litt enig med deg når du sier at alle lag trenger ikke en Øyvind Jakobsen, men jeg er veldig glad for at vi har deg.
Takk for det. Ja. Så skal jeg prøve å bli litt bedre til neste år, for det var litt dødt nå de to siste årene. Sånn. Få litt mer galskap på siste, kanskje siste året. Det høres bra ut. Tusen takk for at du stilte i denne episoden også. Takk til alle som hører på oss, og takk til alle som har sendt inn spørsmål, og de som har bidratt med donasjoner. Det setter vi veldig pris på. Har jeg glemt noe da? Nei, vi må jo bare si 2, 3 Heia Viking! Så ses vi alle i 2024. Yes! Godt nytt år. Godt nytt år. Takk for det gamle. Nice, det ble en ny rekord da. Det ble litt mye Kari Nessa Nordtun. Det var bare det.